Jeg har aldri opplevd krig før. Nå er jeg plutselig på Whiteheim, til Sør-Sudan, verdens yngste land. Jeg føler meg ikke redd, men det er en spesiell stemning. Vi ser soldater med Kalashnikov overalt, men får streng beskjed om å ikke filme dem. Og vi må være forsiktige med hvor hen vi filmer, for dermed kan vi ta tatt flere spioner. Dette er Mari, som jobber i Røde Kors. Hun tar meg med til en flyktningleir i utkanten av byen. Det er noe jeg har hørt om hele mitt liv. Plutselig er jeg her. Hva skal jeg gjøre da? Jeg har jo egentlig bare lyst på en røyke, jeg. Her bor det sånn ca. 1500 mennesker som er fordrevet inne i Sør-Sudan. De fleste her har vært der siden juni i fjor. Til tross for elendige kår og forferdelige skjebner, vet jeg tatt imot med smil og latter. Jeg føler meg nesten velkommen. Hei, Salma. This is Lotepus. Salma er litt genert, og mamma er mutt alvorlig. Det som hun bærer på minner og helst vil glemme. Pappen vet ikke hvor er hen. Han forsvant under opptøyene. Du har lyst til å se hvor de bor? Ja, hvis vi kan det, så. Ja. Oh. Det minner meg om teltene vi bruker på å jakte dette her. Bare dette her er mye mer primitivt. Og de bor her hele tiden. Plutselig er røyksuget forsvunnet. Det er en forferdelig skjebne. Alle mannfolkene er drept med masjeter eller med våpen i fjor. Så her sitter de alene, kjæringene og ungene. Det er jo helt vilt. Som kveldene nå må de ha folk her, for de kommer inn med masjeter og skal prøve å voldta dem igjen. Og stjeler og vetler de har. Så. Vi drar på besøk der de en gang bodde. De ser det er trygt nå, på dagtid. Det er bare en halvtime under, så det er en kort tur. Men det er en tur jeg aldri kommer til å glemme. Nå begynner vi å bevege oss inn i det området som de har flyktet fra. Så her ser du veldig mye av det høye gresset som er rundt her. Det er fordi det ikke bor noen her lenger. Plutselig tviholder Salma hånden min. Det her Salma og familien hennes bodde for halvannet år siden. Det er jo litt rart. Det er jo nesten ikke folk reelt dette. Men her var vel i juni. Det var en kjempemassakre her. Så. Mye til mannfolkene er drept her. Så. Det her jævelskapen skjer om nettene. Det her de plundrer. Det her de både dreper, både voksne og unge. Mamma til Salma forteller om hva som skjedde med pappen deres. Det er ikke noe problem, men jeg kan ikke se. De levde uskyldig, gode liv. Så ble alt revet bort. Å vite hva sorg de egentlig bærer på, da preger meg. Vel ute igjen begynner de å grave i jordet. Leite etter noe av det de har for lite av. Mat. Og er det noe jeg kan, så er det å grave i jordet. Endelig kan jeg hjelpe til med noe fornuftigt. Her kunne jeg gjort underverker med gravemaskinene mine. Jeg reiser hjem nå til Randi og ungene mine, men jeg skal ta med meg varmen for disse uskyldige menneskene. De trenger hjelp til alt vi da får gitt. Vatten. Trygghet. Legehjelp. De trenger faddere. Mari, hun vet igjen og skal fortsatt hjelpe. Kanskje hun en dag kan finne ut hva som skjedde med pappen til Salma.